en bruder. Hvis jeg så dig, det er nok mig. Vi ska åka igen då. Vi måste ta kaffe. Vi kan gott göra det nu. Som du ser så är det inte så mycket att göra. Ja. Det var ju sagt. Vi ska sätta oss här. Spill all this. Hänger du här med? Ja, jag kan bo där här och ta. Vad du gör för det? Jag jobbar här. Prövar att spara upp. Hänga så att man går på vänster. Har du lyst til å gå inn til det? Ja. Mamma ba det. Jeg var så liten og var så forbilde for meg hele livet mitt. Det er greit at du har lyst til å bli. Ja, veldig gode forbilder for meg og mamma og pappa og storesøsken. Familiesøsken. Nei, jeg vet ikke. For du hadde gjort hva for kvelden. Du døde i et liv, ikke da også. Det ser ut som en måte tilbake nå. Pluss vi er på en måte. Ja. Her har du noen min, så du kan bare ringe meg da. Takk. Hva du har tenkt å gjøre i jul? Jeg tenkte jeg kanskje skulle gå opp til alt etter kvelden.
Ja, exakt. To learn to live with each other. Now, I've been single for all of my life, and I have some habits, and sometimes I leave dirty laundry around. No, I know that I can't make you stay, but where's your heart? But where's your heart? But where's your... And I know there's nothing I can say.